Vi spiller uavgjort i Fredrikstad. Et poeng er for så vidt ikke nok på tabellen, men ellers kan vi vel være stolte av den prestasjonen vi gjør. Ja, isolert sett så er et poeng her veldig sterkt, og måten kampen utvikler seg på, så sitter man jo med en følelse at vi fortjente bedre. Men vi får bare omstille oss til neste kamp, og så får vi tenke at nå må vi gjøre disse her uavgjort kampene til 3 poenger fremover. Så isolert sett et godt resultat, men sammen i forhold til totalen så har vi 8 poeng på toppen. Men det er for del 13 kamper igjen, så vi får innstille oss på en kamp om gangen og fremover. Og vi skal møte begge de topplagene i hjemmebane også, så jeg er ikke bekymret. Jeg frykter ikke utviklingen når du ser kampen i dag også. Jeg solgte det ut, men ikke bare for den innsatsen vi gjør, men det holder seg så god. Grei støtte på tribunen nå i dag. Det er egentlig det første som kommer. Altså, det er fantastisk. Jeg hørte nesten de tidligvis bedre enn det gjorde de 3000 andre Fredrikstad-sportene. Det var helt fantastisk når de begynte med hei, hei, hei. Du får litt frysninger når du står der, både som trener og som spiller, og nevnte det selv. Så det er uvurderlig, den innsatsen som ble gjort på den siden. Vi er en av oss, og de fortjente 3 poeng, mer enn det nesten føler meg i år selv, og det å reise bort der, det gir en god følelse for oss. Vi føler oss at vi er verdt noe, og det skal jeg gjengjelde den følelsen for fansen. Helt fantastisk.